Ja, velkommen til øen. Selv om det kanskje ville at jeg skulle si øyne, men jeg sier øen. Deres primære ønske er jo å se på Farskapsløya som står her. Det er den ene av to gjenværende Farskapsløya faktisk i Norge igjen. Denne og en som står på Barstad i Sokndal kommune. Vi antar at denne bygningen og deler av hus har blitt flyttet hit før 1822. Basert på rettsdokumenter som deklamerer at en av sønnene i huset skal overta gården på grunn av at han hadde hjulpet sin far med å flytte husene, står det i klartekst. Men hvor stort omfang av huset som er blitt flyttet, det har vi ikke klart å finne ut av enda. Men inne i Farskapsløya, som spesielt på den delen av løya som er definert som en kornløya, en laftekasse, den er merket med klarhet på at den har blitt flyttet. Eller om man har blitt kjøpt opp og flyttet hit, det vet vi jo ikke, eller om man har blitt flyttet på et klungetur. De gamle på gården her sier at deres kilde, som var sine gamle forfedre, sier at klungetunet lå oppe på toppen her av øen. Og det var jo et vanlig bygningsstruktur eller samlestruktur som de hadde på klassisk type sånn som dette. Ja, i hvert fall i denne regionen så var jo det vanlige. Ja, nettopp. Oppe på høyden bak, eller foran oss. Ja, inn her. Nå er jeg sikker på at noen lurer på hva er en Farskapsløya? Hva er en Farskapsløya? Farskapsløya, det er en bygningsstruktur som tilsier at den ligger, der er flettet inn bjørkeris imellom stokker som står vertikalt, inne og utvendig, og de forbindes igjen mellom svillen nede på steinstrukturen og opp til stavledgen, heter det vel, så fint, og det er jo den øvre stokken på byggestrukturen. Innimellom der la de bjerke ris, og ris av en størrelse på gjerne en centimeter, 2-3, som var skåren om sommeren, i juni, helst rundt Sankthans, sies det, teoretikeren. Og for da er bjørke føyelige, og lauet sitter på lenge. En kan se i den øvre delen av veggen at der er lau fortsatt på bjørkeris som vi har satt inn for 4 år siden. Mm. Og den lauet henger på ennå. Mm. Det er rett og slett en flettverksvegg. Det er en flettverksvegg, ja. En yttervegg med det. Flettverk. Så den tjente jo som en god lufting av høy inne. Så fin. Mm, ja, så fin. Og det er ganske utrolig at det nedre her, det er lagt inn da, Olav, for de fiksa dette i på 90-tallet? Ja, de begynte 2-3. Så var det jo fra 92 til 96. Ja. Holdt på den og den. Mm. Her ser det, ja, nå står vi i midten på selve Farskapsløya. Fantastisk konstruksjon. Den er delt i to med den laftekassen, som de kalte for en kornkasse. Men denne konstruksjonen, her er det ikke lenger laft. Nei. Dette er jo en såkalt grinda struktur. Nesten. Hva er ikke nesten? Det er stegeverk. Stegeverk er det du kaller for. Mm. Det er litt forskjellig fra grindverket. Grindverket er det man har
igjen, særlig Hordaland, men på Vestlandet, ja. Som er en variant av stavbygging. Ikke sant? Ja. Og dette er en litt annerledes variant, og det er bare detaljer som er forskjellige. Ja. Men den er karakteristisk for, særlig for Dalane, da, Dalane og tilstøtende strøk. Og litt annerledes, og tidligere så kalte man det for stegeverk. Ja, for det kommer vel ut av staven, staget opp, så går vertikalt og bærer den B, hva heter bjelken som ligger oppe? Bete. Bete, ja. Den ble, altså, denne løa ble restrukturert og rebygd i, tidlig på 1990-tallet. Mm. Fullt og helt. Ja. Som kopi av den gamle. Ja. Den første faget her, den står fortsatt. Ja. Den har de valgt å la stå, og det synes jeg var fornuftig. Ja, det får man si. Ja. Og det er jo et sinnrikt system, ikke sant? Ja. Og det er også en særdeles gammel måte å bygge på. Mm. Akkurat som fastgardsveggene, så er dette stegeverket og prinsippet for historisk. Ja, det er nok. Men praktisk og noe som har vedvart lenge, lenge. Og så ser du de... Solid? Ja, det er solid, og så ser du alle de selvgrodde emnene som de har vært i skogen og leita etter og finne akkurat det som passet og felt inn for å få det til å henge sammen. Ja, det er jo litt artig å se på den lille buen i selve. I den. Og det antar jeg er som for å bruke mekanikken i materialet, sånn at det ikke er helt beint. Ja, ja. Veldig ofte så er de sånn. Ja. Hva er årsaken for at de brukte sånne løvstrukturer som dette for gammelt da? Ja, eller stegeverk for den saks skyld. Ja. Eller fjøset på gården som har vegger av stein. Ja. Ja, det har jo med hvilke materialer som var tilgjengelig. De brukte de ressursene de hadde, og skogstømmer var for det første kostbart, og for det andre, det var ikke så mye av det. Nei. Vi er jo et område hvor veldig mye av skogen er relativt ny. Mm. For et par hundre år siden så ville det vært veldig lite skog, og derfor så ser vi jo at de har brukt stein, og de har brukt flettverksvegger, og de har hatt konstruksjoner der de kunne, sånn som stegeverket her, som er materialbesparende. Mm. Men det som ble sagt av andre museale personer, er at de tog disse fortrinnsvis på en myr. Mm. Av hvilken grunn, vet ikke jeg. Nei. Men det som slår meg er jo at på en myr så var det kanskje var tilgjengeligheten større enn på, holdt om å si, på tørr utmark. Og fordi at dyr, storfe, gikk jo også i utmarket og beita. Og de ville jo ha spist opp disse skuddene. Så, men ute på en myr, der gikk de sannsynligvis ikke. Og kanskje noe lettere å få tag i. Bjerg, det vet jeg ikke. Det er bare en spekulasjon. Ja, det kan godt hende at det var sånn. Og så er det jo en annen fordel med det, som du var inne på det også, det er jo at det gir en veldig luftig konstruksjon, så hvis du har tørkefunksjoner inne i en bygning, så er det en praktisk vegg å ha. Ja. Mm. En liten kuriositet i forhold til fastgardsløen, det er at vi har registrert at det er en av de minste fuglene i Norge, jæresmetten. Den kalles på lokalspråk her i Dalarna fastgardfisen.
det er en liten artighet i forhold til, til dette byggverket som, som vi nå står og betrakter. Og så er det jo en, det er jo en, det er jo en teknikk som sikkert egentlig går tilbake til forhistorisk tid. Og, og prinsippet er jo det samme som i, i det som heter brakekledning på, på Vestlandet, ja, i Hordaland. Og, og i litt eldre kilder så ser vi at dette har de brukt også, i hvert fall så langt øst som til Kristiansand. Men det er borte. Det er ingen igjen. Ingen igjen. Det er ikke det. Altså, dette var jo en av grunnene til at Riksantikvaren på, sammen med fylkes påtrykk fikk dette da fredet. Kulturminner har vi mange av. Og overalt. Fredning, derimot, er det høyeste og det strengeste vernet av kulturminner vi har. Det er jo slik at noe som har vært typisk for et område, eller for en konstruksjon, eller en metode, på et senere tidspunkt blir unikt og sjeldent. I 2018 så fredet Riksantikvaren gården Øya, eller øen i Rogaland. Og det er nettopp et flott eksempel på en, et gårdsanlegg med en tradisjonell byggeskikk, stedstypisk byggeskikk, med et intakt kulturlandskap, med tradisjonell tunstruktur. Og som en av de fremste eksemplene der, Fasgardsløa, som det finnes bare to av bevart. På vegne av fellesskapet så vil Riksantikvaren takke eierne og lokalsamfunnet for at dere tar godt vare på denne gården for ettertida og for framtidige generasjoner.